Nå er jeg da på vei til jobb. Jobb har jeg jo ikke, men jeg er på vei bort til der hvor jeg jobber normalt. Det er der. Jeg bruker 80 sekunder til jobb hvis jeg må vente på heisen. Henrik Monfredo heter jeg. Jobber som barsjef på Kakadu. Altså, jeg har jo arbeidsforbud. For å si det sånn, jeg kan jo ikke gjøre det jeg driver med. Tomt og kaldt. Det har det vært en stund. Lukter annerledes også. Vanligvis så lukter du kvelden før når du kommer, men det gjør du ikke nå. Kakadu er en brun pub. Er du stammis, så må du være forberedt på å få noen velmente spydigheter. Altså, jeg gidder ikke å jatte med. Hvis du mener noe som er helt på trynet, så får du høre det. Jeg savner det hver dag. Det sosiale med det. Det er når man ikke ser folk på lenge, så merker man det i huet. For det her er et samlingssted, det her er et sosialt sted. Alt fra de lokale poetheltene som har vært her siden det åpnet i 1989, til unge studenter som nettopp har flyttet til byen. Det er vondt å se at et sted som, hvor det er liv hver natt til klokka 3 på natta, at det står tomt i 2 måneder. Det er vondt. Det jeg merker mest på personlig er jo, i tillegg til manglende sosialt liv, for det har jeg ikke nå, så merker jeg det veldig på økonomien. Jeg får utbetalt nå omtrent halvparten av hva jeg får utbetalt i lønn ellers. Jeg får utbetalt 13 000 på 4 uker. Og det går ikke rundt. Så da starter jeg å skrive bok. Her er det jo da et par hundre sider med tekst. Alt fra historier som er rene anekdoter til historien som er litt mer sånn fortellende, litterær stil, kan ikke faguttrykkene her. Og så er det ispedd sånne ting som man hører på jobb, da. Det finnes ikke intelligente 16-åringer, var det en gjest her som sa, som ikke var enig i Greta Thunberg. Kan du spille noe Teleswift? Nei, det kan jeg ikke. Ikke her. Det vil garantert være noen som leser det, som kjenner seg igjen. Det er jo ikke noe ny Lars Saabye Christensen eller Jo Nesbø, altså det er ikke der det ligger, det er en underholdningsbok. Jeg har jo lagt ut en spleis hvor du får forhåndskjøpt boka. Hvis jeg klarer å få forhåndsolgt nok bøker, så har jeg faktisk litt til å dekke opp. Litt av det underskuddet, litt av tapet som 2020 har gitt meg. Det jeg gleder meg mest til er jo å få inn folk her, stemninga, høre at folk hygger seg, skåler, kaste ut folk når de har fått nok. Når det er så lenge siden jeg har kranglet med en gjest at jeg faktisk savner det litt. Da har det vært lenge siden, altså.